Jon Inges Rønning og Ole Paus, god morgen. God morgen selv. Ja, hyggelig å ha deg tilbake. Takk skal du ha. Takk for å komme. Ja, men liksom, vi pleier jo å dra den der med at dere ligner litt og alt dette her. Og, altså, Jon Inges, du har jo liksom tatt opp mye av Ole Paus sitt opplegg. Ja. Og det startet jo ganske tidlig, dette. Ja, det gjorde jo egentlig det. Altså, jeg har hørt på Ole siden jeg var 10 år gammel, jeg. Og plukket ut en plate på platemesse for ukepengene mine, som heter Garman. Og så begynte jeg å lytte, og siden jeg har gjort det, og blitt veldig inspirert, ikke minst av de Pausposten-sangene, hvor han tok tak i ukesaktuelle hendelser på 70-tallet, og så gjorde han morsomme låter ut av det. Og det en oppskrift som Ole var først med, egentlig, og som ja, vi andre driver med etter han, så det veldig gøy, ja. Så han har vært med hele livet, så ble det en parodi etter hvert, da, selvfølgelig. Så den stemmen har liksom vært i bakhodet mitt hele livet, da. Den, og den har blitt litt mer rusten med årene siden jeg var 10, da. Men Ole, det er jo ikke sånn at du slår det sammen og blir en duo med alle fans du har i dette landet. Hva er det med Jon Inges som gjør at dere har funnet tonen så godt? Han er veldig... Vi er venner, rett og slett. Og vi ler sammen, og han er jo veldig dyktig, da. Mm. Så er det å kunne ha et menneske som går rundt og låter helt som deg selv. Det er ganske fint, det. Jeg skjønner ikke hva mener jeg synes. Hver eneste måned, når jeg er trøtt og griner og sånn, så kommer han inn og er litt med den lyse utgaven av meg, og det er veldig fint. Ja. Men du, når var det dere møttes først? Ja, var ikke det i God morgen Norge, da? Jo, det er helt riktig. Det var det. Du husker det, Ole, for vi har jo møttes litt frem og tilbake, men det første var i God morgen Norge, da du var 60 år. Jo, for da ble du feiret på God morgen Norge, og da skulle jeg og Anders By, da var vi i duoen By og Rønning, og vi hadde jo Paus og Fjell-parodi, og overraskelsen fra God morgen Norge var at vi skulle komme og synge vår parodi på dere til deg. Ja. Og da, det var første gangen, og da husker jeg var veldig spent, og så hadde jeg jobbet mye med parodien, Fredrik er ganske fersk da, så jeg var spent på hvordan Ole skulle ta den imot. Mm. Og så var jeg så heldig, for om morgenen så jobbet jeg, og så merkte jeg hadde en liten forkjølelsesgreie gående, så ble det en litt sånn ekstra hes. Så det var nesten, da fikk jeg den helt riktig den morgenen. Det var så stopp. Ja. Jeg håper jeg skrur ut av det. Du er jo den mest generøse jeg kjenner, så det er ikke noe å lure på det. Og alle sitter nå og lurer på, nå ble Ole Paus 60 år, nå var dette her, for det holder deg så godt. Det var i 2007. Ja, nettopp. Det, jeg skulle si at det er 4 år siden, men det er ikke det. Men du, Jon Inges, Ole er jo inne på det med at dere rett og slett har blitt veldig gode venner. Så når du har tatt den overgangen fra å være fan til å bli venn, hva er det du lærer av Ole? Jeg lærer jo veldig mye om det faget vi driver med, nemlig at når vi skriver så er det egentlig vi som har kontrollen, vi kan bestemme hvilke historier vi skal fortelle. Og Ole kommer jo både fra komiverden, men også fra musikerverden, så han gjør meg mye mer modig og stoler på stemmen min og skriver rett fra hjertet, og gjerne via hjernen, som du sier. Og det er jo det er veldig inspirerende, og så blir jeg jo litt flinkere på gitar. Og det er jo en sånn gammel saying at alle komikere vil være musikere, alle musikere vil være komikere, egentlig. Det er sånn, så det er... Det er bare det å spille gitar, lese sammen, drikke kaffe og skrive morsomme tekster. Altså det, jeg har ikke kost meg mer noen gang. Det er veldig fint disse livet her. Det er et veldig, veldig fint liv. Og så har du ikke vært på hatt sommershow i Grimstad i sommer. Hvordan var det da, Ole? Ja, det var også helt tilfeldig. Det var jo på grunn av at resten av landet var stengt, men Grimstad var åpent. Alle var redde for å bli syke, eller hvis ikke de var syke allerede, da. Og så sto Grimstad der som et utrolig vakkert sted, og så begynte vi å prate sammen og leke sammen og lage noe sammen. Og det var veldig morsomt, og det var et utrolig fint sted å være. Og fred og ro og vennlige mennesker overalt. Ja, det var jo det at vi hadde jo da pratet, vi ble jo gode venner, han spilte 30-årsdagen min, jeg ledet han 70-årsdag i operan, vi har omgått hverandre en del, men så kom jo da pandemien, og da plutselig var det åpen kalenderbok for begge, og da tok det ikke mange dagene før vi ringte hverandre og sa,
kanskje vi skal finne på noe nå, og det halvannet år siden. Mm. Og da ble det Grimstad i fjor, det ble Grimstad i år, og nå det jo latter på onsdag, og der det jo den store scenen. Så nå går vi fra litt sånn sommermoro til å, da gå inn i en stor sal og spille gitar og synge ordentlig. Det litt gøy. Det så fint, for at jeg så sinnssykt gammel, og så jeg kan liksom, jeg bare lene tilbake, og så bare dilte etter ham. Så jeg trenger ikke å gjøre noen ting, og så nå skal vi få latter. Ja, sier jeg. Ja, da skal vi det. Men du, nå skjer det jo ting, når det har vært stortingsvalg, og dere tar jo tak i ting som skjer. Ole, er det noe sånn, er det noe å ta tak i nå? Har vi hatt Ropstad og... Ja, altså, det kommer til et punkt som vi har snakket mye om, og det det med, man kan ta sånn som Ropstad, det er veldig, han er absolutt takende, og... Men samtidig, han har sagt unnskyld, og han har det vondt, og han har en familie som har det vondt, og da føler jeg at det er, liksom, det er et eller annet sted, så det er ikke noe morsomt å tråkke på den som ligger. Altså hvis han hadde stått imot og nektet alt og sagt at han ville bli statsminister, da hadde det vært en klar mann. Men hvem er det fristende å liksom stikke litt grann nå da? Av de politikerne som... Ja, hvor mange er det på Stortinget? Det er jo 169. Ja, vi får begynne der da, så tar vi det derfor. Og så etterpå så kommer vi hit og skriver litt om de som bor her på bruket, da går i nærheten av dere. Det er også mye å hente der. Det er det, og vi utfordret jo dere litt til å lage en litt sånn ny vri på en låt som dere har, og det har jo dere gjort. Vi er veldig spente på resultatet. Ja, altså det, jeg synes det er veldig sprekt, altså bare... hoste opp en ny låt til God morgen Norge. Ja, det er jo gøy det, da. Ja, det er utrolig gøy, men igjen, der har du dette med at jeg lener meg tilbake og lar ham gjøre arbeidet. Det er jo Paul skrevet sammen. Vi satt jo på et nachspiel, og så fikk vi en vinflaske og en vinåpner fra hotell. Ja. Den vinåpneren var ikke mulig å bruke, så da kalte vi det. Det er ikke en vinåttrekke, men en påstand. Ja. Og så fant vi ut det er masse påstander her ute. Da kom påstanden. Gleder oss. Tal er sølv, og taushet er gull, det er en påstand. Mye skrik gir lite ull, det er en påstand. Tre er for mye, det er bedre med to. Erna var en landsmoder på linje med Gro, og det er typisk norsk å være god. Det er en påstand. AstraZeneca-vaksinen virket sikker og trygg, det er en påstand. Det nye Munch-museet ble et nydelig bygg, det er en påstand. Norwegian har en overkommelig gjeld, Funkygiene er en viktig rollemodell, og Tix er opptatt av noe annet enn seg selv. Det er en påstand. Petter Stordalen er proppfull av sjarm, det er en påstand. Medie-Norge trenger folk som Vegard Harm, det er en påstand. Kulturministeren vår har noe viktig å si. Venstre er fremdeles et politisk parti, og Sylvi Listhaug har kommet for å bli. Det er en påstand. Vi trenger flere avskjedskonserter med aha, det er en påstand. Fotballandslaget til Norge er bra, det er en påstand. Laila Bertheussen er ikke gal. Skolereformen er helt genial. Og Chartersveien er et sunt ideal. Det er en påstand. MDG er et nytt og verdifullt parti. Det er en påstand. Hva verdiene består i er ikke enkelt å si, men det er en påstand. Alle biler skal bort, og det er lett å forstå, for handicappede har bare godt av å gå, og Lan har bare godt av å gå, hun og. Det er en påstand. Tromsø er faktisk Nordens Paris, det er en påstand. Dagbladet er fremdeles en kulturavis, det er en påstand. Når God morgen Norge inviterer til intervju, og du la deg rundt fire, er det deilig å skru. Vekke klokka på 7:15. Det er en påstand. Nydelig. Ja, og dere kommer dere opp. Det er vi veldig takknemlige for. Og at det er herlig å stå opp litt senere etter å ha vært på God morgen, det er ikke bare en påstand. Det er en sannhet. Ja, nei da, det kan vi slå fast. Det kan vi slå fast. Absolutt.